fine og viktige ord fra dere begge, og så har jeg også merket at den bildekarusellen her ble endret i pausen til å vise de som med og bidrar økonomisk og støtter på andre måter. Så jeg synes også vi skal klappe for det lokale næringslivet som støtter. Det er også en viktig del av den identiteten vi føler på, og som vi da er med å feire igjen de her 50 årene. Går det bra med Erik? Ja? Ja? Det var litt sånn... Jeg fikk en sånn matoma-faktor i stedet. Det si. Men det skal vi ta oss gjennom neste del av konserten. Er du klar for å skape litt Muppet Show-stemning her med? Jeg tror vi skal gå... Rett på! Ta deg litt vann. Vi har tørket tårene og av og til besvimt. Vi vil også håpe at også etter neste runde mellom Bodø/Glimt og Roma, at dere er velkommen på korpstur i Italia, når den tid kommer.